Det var så realistisk. Jeg stod der med sånn rød drakt og herregud. Og jeg har jo hatt flere menn som har takket meg for at jeg har fått tilbake kona si. Lene, vi befinner oss nå på jobben din. Kan du ikke fortelle hvordan jobbsituasjonen ser ut? Nå for tiden så coacher jeg jo næringslivsledere og entreprenører og bidrar til at de presterer sitt beste og blir en sterkere utgave av seg selv. Da jobber jeg her på Summit, som er et privat 1-til-1-studio. Det at det ikke er noen andre her samtidig når vi trener, det synes de er veldig fint. Det å se noen bli sterkere, mer selvsikre, noen som kommer inn litt sånn lutrygg av rett kjapp ryggen og lykkes. Det inspirerer meg veldig mye også. I tillegg så gir det meg veldig mye mening da, i livet mitt. Jeg har behov for å kunne gjøre en forskjell, rett og slett. Jeg har jo ledet treningsreiser helt siden 2011, og da er det jo gjerne kvinner fra 18 til 65. Og det er veldig spennende, for veldig mange kvinner gir jo utrolig mye av seg selv, til mann, til barna, til jobben. Så de kan være ganske slitne når de kommer på den reisen. Noen trenger jo et spark i ræva, mens noen trenger jo faktisk å bli roet ned og bli sett. Og jeg har jo hatt flere menn som har takket meg for at de har fått tilbake kona si. Og noen har jo sagt at det til og med er life-changing. Det gleder jeg meg veldig til. Det er jo en ny reise i november, da. Mitt mål har vel egentlig aldri vært å ha vanlige dager. Jeg vet egentlig ikke hva det er heller. Jeg antar at det avhenger av hvem som ser. For meg så er det viktigst å ha rutiner på det som har med helsen min å gjøre. Jeg starter gjerne dagen med en god frokost, ro og fred, og så drar jeg på trening. Og det gjør at jeg er mer rolig og gjør en god jobb utover dagen. Og ellers når det kommer til jobb, så har jeg pleid å ha coaching på tirsdager og torsdager, helt siden 2011. Og utenom det så jobber jeg med ulike prosjekter eller studerer da, de andre dagene. Jeg har nettopp startet på BI, og det er rett og slett fordi at jeg liker å være i utvikling selv også. Jeg jobber jo med å hjelpe andre med utvikling og vekst, men det er jo noe med det å walk the talk. Ikke bare snakke om det, men gjør det selv også. Og så har jeg jo grunnet et selskap som eksploderte for en del år tilbake. Og jeg jobbet jo så hardt at jeg endte på sykehus. Og da lærte jeg veldig mye, veldig raskt om det å være leder. Og så har jeg coachet ledere siden 2012. Så nå ønsket jeg å få litt mer teoretisk kompetanse. Også, du nevnte jo det at du jobbet så hardt at du gikk på en skikkelig smell, hvor du trengte profesjonell hjelp fra psykiatrisk. Og du har vært veldig åpen om viktighet rundt psykisk helse. Hvordan har veien din vært mot å bli så åpen om det? For meg så har det nok handlet om å bli mer og mer kjent med seg selv opp gjennom årene. Jeg tenker at når du er 14, så er du kanskje mer usikker enn sånn som nå da, når jeg er 40. Jeg har jo levd et ganske langt liv nå og har mye livserfaring, og jeg har jo både gode og dårlige dager som alle andre, men overall så er jeg jo egentlig ganske stolt av alt jeg har fått til. Jeg vet jo at det å ha psykiske utfordringer er ikke noe spesielt eller unikt da. Jeg coacher jo flere som har forskjellige diagnoser, og det er greit. Blir du fortsatt gjenkjent på gata? Jeg tenker veldig lite over om folk ser på meg på gata. Jeg prøver å skille veldig mellom jobb og privat. Jeg var jo showbiz mye fra jeg var 20 til 30. Og i starten så er det kanskje litt mer sånn at man er veldig opptatt av det. Før så hadde jeg jo en drøm om å være popstjerne, og da er det jo mye det å vise seg frem og få oppmerksomhet som er fokuset. Mens nå har jeg jo jobbet med å gjøre andre bedre de siste 11 årene, og når jeg har fri så ønsker jeg ikke først og fremst å stå i sentrum. For all del, jeg liker anerkjennelse og det å bli sett for det jeg gjør, men da gjerne heller på jobben jeg gjør, eller litt andre ting da, enn kanskje det var før. Men er det irriterende at folk henger seg opp i fortiden din, med tanke på at du har jobbet nå over 10 år som PT og coach? Jeg tenker da at hvis folk henger seg opp i fortiden min, så er det jo de som sover i timen, fordi jeg har jo levd av coaching de siste 11 årene. Jeg bryr meg ikke så veldig mye om det egentlig. Det sier jo bare at det er jo de som henger igjen i fortiden da. Og når det er sagt, så har ikke jeg noe å være flau over. Jeg er veldig stolt av alt jeg har fått til, og alt det jeg har gjort tidligere har jo gjort meg til den jeg er i dag. Og som coach så er det jo faktisk livserfaringen som er min styrke. Du slo igjennom via Robinson-ekspedisjonen og Idol, og har altså en fortid som glamourmodell.
Hvordan har du jobbet for å komme dit du er i dag? Jeg har alltid vært opptatt av å skape gode resultater, uansett hvilken arena jeg har vært på. Og så liker jeg å nå mål. Jeg liker å utfordre meg selv, jeg liker å utvikle meg. Samtidig som jeg er nysgjerrig og liker å skape. Så det er vel kanskje det som er noe av driven min, da. For meg har det aldri vært en drøm å få en 8-4-jobb og gifte meg og få barn. Sånn som jeg opplever at det er for mange andre, da. Jeg har alltid vært opptatt av å følge drømmene mine og gjøre det som faller naturlig for meg og følge min intuisjon. Ja, var det i år? Ja, jeg fikk andreplass på EM i benkpress og havnet på landslaget. Det var surrealistisk. Jeg stod der med sånn rød drakt og herregud. Det var veldig kul. Så nå tenkte jeg at jeg skulle prøve å se om det er mulig å kvalifisere seg til VM. Herregud, jeg er 40 der, nå eller aldri, altså. Hva er det verste som kan skje?